Programmet presenteres av Kjøkkenkjærlighet som holder fra H til H, Salhus Garasjeporter, Spesialisten innen bobil og husvogn, Vikene AS, Verden Bil, forhandler av Kia, Mitsubishi og Renault, og kortreiste matter fra Tekstilvask. Dans cet épisode, nous visitons le boucher dans sa boucherie pour trouver un bon morceau de viande. Nous faisons un bon dîner ce soir et bien sûr un bon dessert. Une de mes préférées, une tarte au chocolat. Alors regardez cet épisode d'Ina en France. Jeg elsker Frankrike. Det var her jeg startet kokkeutdannelsen min da jeg var 17 år. Og siden det har jeg hatt en lidenskap for fransk mat og kultur. Og nå er jeg tilbake for å vise noe av det beste Frankrike har å by på. Vi skal lage masse god fransk mat. Bon appétit! For å lage en god middag trenger jeg førsteklasses kjøtt, og det finnes kun én plass som jeg vet har akkurat det jeg trenger. Og med å kjøpe kjøttet først, så er det enkelt å finne ut hva en skal til. Bonjour! Bonjour! Alors, vous avez quelque chose de bon aujourd'hui? Il y a toujours quelque chose de bon. Ouais, ça c'est vrai. Ouais. Oui. Et donc nos spécialités, vous avez les saucissons maison. Bien. Nous avons... Et c'est des cochons tout, non? Tout. Oui. C'est tout du cochon, oui. Cochon fermier. Ah oui. Donc ça c'est de la poitrine, oui. Pancetta, oui. Que nous appelons, ouais. Séchée, ouais. Séchée, assaisonnée. Ah oui. Ça c'est de la copa. Oui. Copa, c'est un produit qui est moins gras que la pancetta. Ouais, d'accord. Å bruke den lokale slakteren er alltid spennende. Spesielt når slakteren brenner for faget sitt og deler gjerne hemmelighetene bak kjøttproduktene sine. Mais je veux bien. Oui. Goûter celui-là aussi. Ça. Oui. Voilà. Alors, vous savez que c'est spécial. Oui, c'est ça. C'est vous aimez le foie. Oui, moi j'aime. Et voilà, parce que c'est 50% de foie, oui. Et 50% de gras de porc. Ah ouais, c'est d'accord. C'est 50-50. C'est bien. Voilà. Voilà, je veux goûter ça. Oui. Et je veux bien deux morceaux bien pour... Pour faire à la poêle. Oui. Je vais vous préparer ça. Merci. Jeg har selv i min tid i Frankrike jobbet hos en lokal slakter i 12 uker som stasjer, altså utplassering. Og der lærte jeg meg en helt ny måte å respektere dyr og kjøttproduksjon, og at det kommer med et visst ansvar. Il faut que le sacrifice soit bien fait, oui. Parce qu'on sacrifie une bête, oui. Et c'est quelque chose qui est très important. Nous, dans la découpe, on doit respecter la bête. Oui. Et c'est notre, quand on a des apprentis qu'on forme, on leur apprend que ce qui touche a été sacrifié, oui. Et c'est quelque chose de très important. Oui. C'est pas banal. Non. On tue pas, voilà. Par plaisir. Notre but, c'est de bien nourrir les personnes. Oui. Et si vous voulez, c'est assez noble d'apporter une nourriture de qualité. Ouais. Voilà. Et c'est un discours qui est très important. Den store forskjellen mellom Norge og Frankrike er at folk flest, og ikke bare slakteren, er flink til å utnytte hele dyret her i Frankrike. Det er lite som går til spillet. Oui. Vous voyez, dans la préparation d'un poulet, oui, bah. Ben les anciens surtout, oui. Mangeaient tout. Ouais, bah voilà. Tout, oui. Tout. Oui. Vous voyez? Et on n'a pas ça en Norvège. Et donc, en fait, on n'a pas non, la tête. Je comprends, c'est déjà... Jamais. Tout à fait, voilà. Mais peut-être parce qu'en Norvège, vous ne l'utilisiez pas, non. Ça. Vous voyez, ouais. C'est pour ça, donc comme vous ne, ouais. Le saviez pas. Mais c'est dommage parce que le poulet, il a tout ça. Oui. Et tout, en cuisine, tout se sert. Ouais. Si vous avez des légumes bio, si vous êtes, oui. Bio, ben, les légumes, c'est très bon. Oui. Vous les lavez et tout, vous pouvez faire des chips, oui, avec, voilà, la peau, voilà. de carottes, oui, tout ça. Oui, oui, oui. Donc, on essaye de ne pas jeter. Ouais. Voilà, c'est un principe très important. Ouais. Alors, dans vos goûts, est-ce que vous aimez quand il y a un peu de gras ou non, quand c'est maigre?
maigre. Voilà, ouais, donc je merci. Vous montre la différence. Oui. Vous avez comme ça. Oui. Vous avez comme ouais, ça. Voilà. Vous, voilà. C'est plutôt mais comme c'est ça. Vrai, c'est vrai, hein? C'est plus pour moi. C'est ça, ça? Ouais, voilà. Ouais. Mais je sais qu'il y a beaucoup de gras qui fait le c'est mieux. C'est meilleur. C'est ouais. Toujours, c'est toujours je meilleur. Sais, je sais. Bon. Ouais. Top. Merci beaucoup, monsieur. Oui. Nå har vi vært til slakteren, og det litt kjekt å bare plukke i disken, og så kan du etterpå gå og velge grønnsaker til ingrediensene. Og så fikk vi litt liksom, ekstra av slakteren. Og det som er litt kjekt, er at vi fikk litt akkurat litt sånn forrett, for nå skal vi lage et festmåltid. Og nå, franskmenn er veldig flinke til å kose seg helt i begynnelsen når de kommer, så har de litt sånn aperitif. Så da lager vi et lite fat så de kan kose seg med, mens jeg klargjør maten etterpå. Det er lurt å begynne med ting som tar litt lang tid, så det tar jeg denne inn i ovnen. 2 timer, cirka. Det er helt hele. Nå skal jeg ha en rødvinsaus, så da har jeg tatt litt sukker i bånd på egen ryta. Og den bare setter jeg til smelting. Det skal bli karamell. Da har vi squash og tomat. Og så skal vi ha hvitløk. Så tar vi og legger annen hver. Så tar jeg over olivenolje igjen. Provence krydder. Og litt salt. Og litt pepper. Dette skal vi snart ta inn i ovnen. Men det er viktig at det ikke kommer inn i ovnen før, rett før, sånn at det blir sånn godt. Og holder seg varmt, det er viktig. Da har sukkeret smeltet. Og da er det til å ta opp i sjalottløkken. Rett oppi. Og litt rødvin. Når det er redusert til helt ned, så tar vi opp i kraften. Og så reduserer vi det litt til. Og så skal det siles, og så skal det monteres med smør. Monter og bør. Så har vi auberginen. Den har ligget i ovnen i 2 timer. Den bare kutter jeg opp. Så skal vi mose den. Ta over litt sitron. Litt olivenolje. Og i den vanlige ratatouillen så er det jo liksom biter av denne, men nå blir det en liten puré. Vi skal ta poteter. Nå har jeg funnet noen skjønne små poteter. Jeg tuller ikke, de er veldig skjønne. Så små. Og da tenkte jeg at siden jeg fant de små, så kan jeg steiker de på panna. Når potetene har fått litt sånn farge, så tar vi opp i sukker. Kan godt bruke brunt sukker da, men bruker du kvitt sukker i dag. Skal de få karamellisere seg. Og imens så kan vi montere sausen. Det er veldig viktig. Og usaltet smør, fordi at ellers blir sausen alt for salt. Og så er det viktig å ha helt harde klumper med smør i. Ellers så smelter de jo bare rett, og da blir det jo skillende seg. Og når vi har gjort det da, så er det bare til å ta inn i grønnsakene, inn i ovnen, mens du steiker kjøttet. Det skal kose seg pitt litt til nå, så skal det hvile litt mens du legger opp det andre, sånn at det er helt perfekt når gjesten skal få det. Sånn, da var alt klart, og da begynner vi. Den kan bare ligge på kanten. Og lukter fantastisk godt.
De har da fått karamellisert seg litt. De er så små, så de er litt sånn fine og danderer litt. Kan vi skjære det i hvert fall i to. Legger jeg det litt oppå puréen. Den kan faktisk få lov til å være oppå kjøttet i dag. Men helst ikke liksom på det som har skjært. Og så kan vi gjerne ta noen små blader med persille eller kruspersille for å få litt farge på tallerkenen. Voilà! Sånn lager du en enkel rett til gjestene dine. Bon appétit! Dessert er viktig i Frankrike. Der er veldig mange som er glad i søtsaker, og sjokolade, det er en innertier. Og det elsker jeg, så da blir det selvfølgelig en sjokoladeterte. Så det er veldig superenkelt å lage. Hvis du har pittelitt tid, du må ha pittelitt tid til dette. Litt mel i en bolle. Litt salt. Mer sukker enn salt. Så blander du tørre. Og så må du ha klatter med smør. Så skal du bare smøldre smøret, sånn at alt hvetemelet får smør i seg, akkurat sånn. Og så lager jeg litt av grop. Så hiver jeg ned i en eggeplomme. Og så litt vann. Så må du bare se hvor mye vann du trenger da. Hvis den blir tørr, så bare hiver du litt mer vann i. Så har vi juksa litt. Og denne har ligget i kjøleskapet noen timer. Trenger jeg nok bare halve til den lille formen der. Det er jo egentlig ikke noe store. Bare sjekke form. Da bretter jeg den i fire. Så bretter jeg den ut igjen. Da vet jeg at den ligger i midten. At alle får. På alle kantene. Så er det viktig å presse ned i kantene. Og så siden vi tar sånne fine riller på formen, så kan vi lage kant. Da presser vi pittelitt ut og bruker nevene, så bare presser pittelitt ut. Så tevler jeg det på den oppe her. Drar jeg vekk kanten. Og så bretter jeg kanten opp igjen. Det er bare for å ha en kant. Brett i kanten opp igjen. Så når jeg har gjort det. Det er veldig enkelt dette, altså. Så skal jeg lage en liten fin kant. Og da tar jeg en sånn, liksom, at jeg bare tar tre fingre. Og så lager jeg kant av den. Sånn, uten peiform. Fin kant rundt. Og så prikker jeg den med gaffel, bare for å få litt luft, sånn at den ikke gonfler opp. Vet ikke om du sier det på norsk, men det er faktisk fransk. Ikke bule opp, liksom. Og så setter vi den inn i ovnen. Til den er litt sånn gyllen, men ikke ferdig stekt helt, for det skal vi ha sjokoladen oppi. Ja, og så må vi ha noe oppi tertedeigen. Da skal vi ta smør og sjokolade. Og hvis du liker best melkesjokolade, så tar du det oppi. Men det er godt med litt mørk sjokolade, det du ser. Og det skal i vannbad. Så tar vi egg. Og så tar vi en hel haug med sukker. Bare pisker det litt lett. Sånn, nå er dette smeltet. Pass, det er litt varmt. Og så skal jeg ta dette ned her. Masse sjokolade, det er herlig. Fine konsistenser. Sånn at den er litt tjukke. Så tar vi oppi betemel. Så
Sant? Da har den vært I ovnen. Så den ikke helt klar, men for han skal I ovnen en gang til, så det viktig at det ikke kremert rundt kantene her. Så hiver vi dette oppi. Dette så godt. Så hiver vi den inn I ovnen, så det snart dessert. Sånn, da den ute av ovnen. Det må bli litt kjølig først, før vi kan skjære den opp, sånn at den stivner litt godt inni. Og så spesielt på desserten, så den tærten jo litt kjølig, på en måte. Veldig brun. Så da det veldig greit å friske det opp med litt fine bær og frukt. Skjære den opp. Alt like spennende. Her det en enkel sjokoladetarte, som veldig saftig og god. Så det renner inn og bare smelter på tunga. Bon appétit! Programmet presenteres av Kjøkkenkjærlighet som holder fra H til H. Salhus garasjeporter. Spesialisten innen bobil og husvogn, Vikene AS. Verdenbil, forhandler av Kia, Mitsubishi og Renault. Og kortreiste matter fra tekstilvask.